Hei, jeg heter Carl-Fredric Salicath. Jeg sykkelplanlegger I Oslo kommune. Og nå skal jeg vise litt av alt det vi gjør for å gjøre det litt tryggere og litt hyggeligere å sykle I Oslo. Nå kjører vi inn I Dronning Eufemias gate. Det en viktig innfartsåre til byen, både for kollektivtransport og syklister. Det en bred gate, men det mange funksjoner som skal på plass. Da den stod ferdig, var den ikke særlig populær bland syklistene. Det var fordi syklistene lå I et smalt sykkelfelt ved siden av busstrafikken. Derfor ble gaten bygd om slik at både kollektivfeltet og sykkelfeltet ble bredere. I tillegg bygde man om sykkelfeltene slik at de ligger bak holdeplassene. Da legges sykkelfeltet opp på fortauet, og de som venter på bussen har et eget areal ut mot kollektivfeltet. Det gjør at syklistene kommer forbi holdeplassen selv mens det står en buss der, og de slipper å kjøre ut I blandet trafikk. En annen problematikk I kryssene her har vært konflikt med høyresvingende trafikk. Og derfor har to kryss, her ved Håkon 7. gata og krysset med Langkaigata og Operagata, blitt ombygd slik at syklene har et eget trafikklys. Da skiller syklene fra høyresvingende trafikk, og man unngår at syklene blir fanget I bilistenes blindsoner. Nå kjører vi opp Bispegata. Det en av de eldste gatene I Oslo, men nå den helt nybygd. Her har vi fått på plass opphøyde sykkelfelt og sykkelfelt bak holdeplassene. Så det ikke alle kryss som like godt tilrettelagt. Dette krysset med Oslogata, der kan syklister velge å legge seg ut til kjørebanen som jeg gjorde her, eller å følge fortauet. Her har det ganske enkelt ikke vært plass til en god nok sykkelløsning. Det krysset vi kjører inn I nå derimot veldig godt tilrettelagt for syklene. Det krysset mellom Bispegata og Sankt Halvardsgate ved Dyviks bru. Det et T-kryss for bilistene, men et X-kryss for syklister. Her møtes to viktige sykkelruter inn mot sentrum, og krysset derfor blitt spesielt tilrettelagt for syklene. Her sykler jeg I stor venstresving med et eget signal for krysset langs tverraksen opp mot Sankt Halvards gate. Nå kjører vi inn I Åkerbergveien. Det en pilotstrekning for opphøyde sykkelfelt eller enveisregulert sykkelvei. Det en løsning vi har bygd med inspirasjon fra Danmark. Der vanlige sykkelfelt skilt fra kjørefeltet med oppmerking, det her en kantstein som beskytter de syklene mot bilistene. Opphøyde sykkelfelt var et pilotprosjekt I samarbeid med Vegdirektoratet.
Transportøkonomisk institutt evaluerte løsningen. Konklusjonen at det godt likt av syklistene, og løsningen oppfattes som intuitiv og trygg. Undersøkelsene viser også at færre sykler på fortauet nå enn tidligere, og det viser at syklistene føler seg tryggere I sykkelfeltet. Nå skal vi snakke med Jan Sverre Asmyr, som prosjektleder I bymiljøetaten, og som ledet byggingen av denne strekningen. Hei, Jan Sverre. Hallo. Da vi Åkebergveien. Det vi. Hva det vi ser her? Her har vi bymiljøetaten bygd opphøyde sykkelfelt, så gående, syklende, kjørende har alle sitt eget og separerte anlegg. Yes. Hva det, hvorfor det nyttig for de syklene? Man tenker jo at det øker tryggheten, at man sikker på at man har sitt eget areal, at ingen kjørende kommer inn i sykkelfeltet, at det blir mindre stopp og korte stopp på parkering. Også at fotgjengere vet at de kan ha fortauet for seg selv, og syklene de på det røde sykkelfeltet I sykkelfeltet. Ja, og syklene beskyttet fra bilene, og det det viktigste egentlig. Det det viktigste på strekning, og så har vi bygd avkjørsler og kryssutforming I gatetun, sånn som her, hvor kantsteinen går gjennom og fortauet går gjennom. Så bra. Det mye skilter her. Kan du si litt om hvorfor det så mange skilter, enveishøring og diverse? Ja, dette anlegget jo da ikke sykkelfelt I forskriften og lovmessig forstand, så det sånn som skiltet her viser, en sykkelvei som da man skal sykle kun på høyre side av kjøretningen, altså enveisregulert, og da må vi ha enveispil, og vi må ha innkjøring forbudt på motsatt side, som da slik at det skiltet riktig. Og når vi kommer ned til kryss, så går det da over til å være sykkelfelt, så vi må også ha en sykkelfelt. Ja, men vi skal ned til det krysset vi, så da triller vi videre. Yep. Tusen takk, ha det bra. En kantstein endrer mye, også når den skal planlegges og bygges. Kantene leder regnvann, og derfor må sluk settes om. I Åkebergveien ble overvannssystemet bygd opp på nytt fra bunnen av når sykkelfeltene skulle anlegges. Og gaten ble dermed helt ny fra under til overbygging. I enden av gata det anlagt et basseng under bakken som skal fordrøye regnvannet. Alt dette en del av gateplanleggingen I en tid med et våtere klima. I den tette byen har vi mange enveisregulerte gater, fordi biltrafikk I to retninger tar for mye plass. Man bør derimot kunne sykle I begge retninger dersom gata bred nok. Fordelen for syklene at det blir lettere å følge korteste rute og unngå omveier gjennom enveiskjørte gater. Nå vi I Kristian Fjæres gata. Her det tilrettelagt med sykkelfelt mot enveiskjøringen. Man må strengt tatt ikke ha sykkelfelt her, men det lurt dersom man har plass til det. Spesielt der det mye trafikk, det bra for de syklene å ha et eget felt. Sånn, nå vi I krysset Kristian Fjæres gate Universitetsgata. Her ser vi et eksempel på sykling mot enveiskjøring. Det vil si at vi har tillatt sykling mot vanlig kjøreretning med underskilt unntatt sykkel. Det gjør at syklene kan komme seg fram begge veier der bilistene bare får en vei, og det øker konkurranseforholdet mellom syklene eller I syklenes favor.
Sykling mot enhjulsstyring, det kan gjøres både med og uten sykkelfelt, og her har vi fått til med sykkelfelt. I denne gata så var det tidligere toveis kjøreretning, men vi enveiskjørte den for å gi plass til syklene. I tillegg så fikk vi plass til varelevering og fire handicapparkeringsplasser. Denne gata sånn at alle forretningene ligger på en side, og dermed all vareleveringsbehovet ligger på en side. Og vi fikk til kjøreretningen slik at bilistene de kjører inn til høyre, der de skal levere, men syklene har felt I motsatt retning. Det som viktig å huske når man sykler I en sånn gata å følge pilene. Her har vi gode piler, både I sykkelfelt og I kjørefeltet, for å vise hva som kjøreretningen og hvor man skal ligge I kjørebanen. Yes, da drar vi videre. Nå svinger vi inn I Holbergsgata. Her det også tillatt sykling mot enveiskjøring og anlagt sykkelfelt. Selv om det ikke mye trafikk I en gate som dette, kan det være spesielle behov, som for eksempel buss eller tungtrafikk. I denne gata går det mange turbusser til hotellet. De har fått plass med stopplommer på høyre side I kjøreretningen, men syklister kom frem I motgående retning I sykkelfeltet. Nå tråkker jeg meg opp bakken I Stensberggata mot Sofiesgata. Det krysset jeg kommer til her var tidligere veldig utflytende, det vil si at fortauet lå helt inntil fasadene, og kjørearealet I krysset var veldig stort. Her har vi gjort det som kalles en kryssinnstramming, det vil si at kjørefeltet snevres inn til det som trengs for bilistene, og resten av arealet gis til de gående. Det strengt tatt ikke et sykkeltiltak, men det gagner de syklene veldig, fordi farten I krysset blir senket betydelig. Det blir også lettere å lese vikepliktsforholdene og se hvilke trafikanter du skal forholde deg til. De gående får veldig mye bedre plass, og her fikk vi også plass til en sittegruppe og et overvannsbedd til å ta opp og fordrøye overvann. Det ikke alltid den beste sykleruta den som lettest å finne. Sykkelveinettet bør være intuitivt å finne fram I, selv om man ikke lokalkjent. I kryss, og der syklister må finne fram til underganger og gjennom systemskifter, kan det være vanskelig å finne fram. Veinettet ofte ganske logisk og godt skiltet, men noen ganger vil vi lede syklene inn I sidegater som bedre å sykle I. Vi kan bruke veivisningsskilting til å lede de syklene. Slik skilting regulert I håndbok N300, men vi har sett behov for bedre skilting tilpasset til syklene. Dette har Oslo kommune testet på utvalgte strekninger, som på rute 2, hvor vi sykler nå. Nå skal vi snakke med Johan Raustorp. Han prosjektleder I Oslo kommune, og har jobbet med et prosjekt for bedre sykkelveivisning. Hei, Johan! Hallo! Da vi på byrute 2. Yes. Kan du fortelle litt om hva vi ser her? Ja, dette vårt pilotprosjekt med forsterkt sykkelveivisning, som vi har gjennomført, egentlig er det et treårsprosjekt som begynte 2019, og som vi avslutter nå. Det går ut på at vi har forsøkt å øke lesbarheten med litt større skilt. Vi har lagt til hvilke ruter man på, gitt en identitet. Vi har jobbat med sån uppmärkning på backen som ni säkert har sett.
Och sen så har vi satt upp såna här pyloner som med ett kart som visar vilken rute man är på och var den går. Mm. Ja. Och nu är vi på rute 2. Var går rute 2 till och från? Rute 2 går från centrum till Smesta. Mm. Där vi har jobbat med den här extra uppmärkningen och på skyltarna så står det hela vägen till Röa. Mm. Och varför är detta nyttigt? Vad syns cyklisten om detta? Det kommer ju från ett projekt där vi försökte evaluera cykelbevisningen för att se hur den fungerade, dagens cykelbevisning. Mm. Och vi fann ut att särskilt i tät bymiljö så är det många som inte får med sig de här skyltarna. Det kan vara mycket konkurrens med andra skyltar och sånt. Mm. Och då så valde vi att testa ett koncept som man egentligen har prövat i London under en längre tid med uppmärkning i backen och större skylt och så vidare. Och vi har testat det här och evaluerat det med testcyklister och det är fler som finner fram och det är många som upplever det som mer ryddigt, lite enklare att förstå. Mm. Så vi är väldigt positiva till det. Mm. Tusen tack. Ska vi ta oss en liten tur? Då blir det ju mot Majorstua och Frognerparken. Ja. Mm. Ja, bli med. Ja. Du får cykla först. De röda skyltarna vi ser längs denna sträckningen är utfört som i en 300, men vi brukar större skyltar med större skrift för att göra det lättare att läsa dem på avstånd. I tillegg er det skilting med avstand oppgitt i minutter. Det er laget oppmerking i bakken og piloner med kart på utvalgte steder. Syklister har blikket mot asfalten, ikke mot skiltstolper, og derfor er merkene i bakken viktig supplement til skiltene. Dra foran, du. En utfordring med merker på asfalt er slitasje fra biler, kosting og brøyting. Det kan derfor bli en del ekstra vedlikeholdskostnader, fordi merkene må byttes ut når de er slitt vekk. Vi skal heller ikke undervurdere effekten av rød asfalt. Når man kan følge en rød løper gjennom byen, er det lett å finne gode ruter. I Oslo kommunes nye gatenormal stiller vi krav om rødt dekke i sykkelfelt og på sykkelveier. Yes, ha det bra. Takk. Vi planleggere må tenke på at syklister skal kunne komme trygt til og fra alle armer i et kryss, også armer uten egen sykkeltilrettelegging. Det er i kryss de fleste ulykkene skjer, og syklister er spesielt utsatt. Venstre sving er særlig utrygg fordi man da er i konflikt med mange trafikkstrømmer. Stor venstre sving er en god løsning på dette problemet. Når man tar stor venstre sving, deler man kryssningen i to. Først krysser du langs aksen du kom fra, deretter krysser du tverraksen. Stor venstre sving er tillatt i alle kryss etter trafikkreglenes paragraf 18.2. For å gjøre det tydeligere har vi anlagt ventebokser i flere kryss på ring 2. Venteboksene viser hvor du kan stå mens du venter på å krysse tverraksen. Nå skal vi snakke med Lars Olav Farstad. Han er prosjektleder for sykkelfelt på Ring 2 og pilotprosjekt med stor venstre sving. Hallo. Hei Lars Olav. Hei sånn. Hei. Da har vi krysset Sognsveien Ring 2. Ja. Kan du fortelle litt om hva vi ser her? Det vi ser her er et travelt kryss hvor det er trangt. Og både i tid og areal, og der vi har valgt å løse venstresvingproblematikken for sykkel med å anlegge stor venstresving. Mm-hmm. Kan du fortelle litt, hva er kort venstresving for noe, motsatt av stor? Kort venstresving er den som biltrafikken tar, der du gjerne ligger helt til venstre i kjørebanen for så å krysse slik. Ja. Og det er ikke trivelig for syklene.
Nej, på ett visst punkt så blir det utrivligt. Det är gärna när det är många fält I du må krysse eller att det är väldigt mycket trafik eller för att säga så, någon gång är det ju inte tillåtet att svinga till vänster. Och då är ju det vänstersvingefältet borte. Men för stor vänstersving så är situationen upprätthållt. Stor vänstersving är en måte att omgå ett vänstersvingebud. Vänstersvingeforbud. Ja. Vad är nytten för de cyklarna? Ja, akkurat som vi sa då. Ja. Du kommer det enklare genom krysset. Ja. Huvudnytten är trafiksäkerhetsmässigt och att du vi får till ett sammanhängande en sammanhängande lösning. Mm. Nu har vi efter vart fått ett tillnärmat sammanhängande cykelvägnät på ring 2. Men det vanskliga kryssa och då var det den måten vi klarte att hantera vänstersvingen på. Den tar lite plats och det är gunstigt. Den löser sig med att du är I de samma fasen som de körne, men du ligger lite föran och du är mindre I konflikt och du är mer synlig och du kryssar tryggt rätt och sätt. Ja. Det måste vi ju pröva. Ja. Nu blev det ju rött här så nu vi väntar bitlit. Ja. Men se lite, detta var ju nytt här. Men nu är det en normerad lösning, är det inte? Jo, det blev det genom pilotprogrammet till Vägdirektoratet. Så var det här en pilot som blev evaluerad av Transportøkonomisk institutt och blev godkänd och applåderad. Men så bra. Det är 8 kryss totalt efter varandra på Ring 2 som har den här lösningen. Så det är en riklig anledning till att pröva nu. Det som är att det kan bli lite att vänta. Ja, det är ett ankerpunkt att någon tänker att det här tar för lång tid. Ja. Men man regner in att I någon gång så har man en försinkelse på kanske 20-25 sekunder mot det att ta en liten vänstersving då. Så det jag får pröva det. Prøver. Tusen tack. Ha det bra. Ha det. För att visa att du närmar dig ett kryss som är tillrättlagt för stor vänstersving har vi lagt detta skilta. Det mange steder kryss har blitt fjernet ved å sperre av for kjøring. Det derimot ikke noen grunn til å hindre syklister. Nå nærmer vi oss et femarmet kryss mellom Trollmeiersgata, Sandergata og Øvrefoss, som ble sperret av på 80-tallet, slik at det ble et T-kryss på den ene siden og en sving mellom to gater på den andre. Det har gjort det vanskeligere for syklene mellom Grünerløkka og Sandaker, som da må følge bilene på en lengre omvei, eller krysse over et travelt fortau. Denne sykkelpassasjen går inn I et travelt kryss med mange gående. Det gangfelt og fotgjengersignal over sykkelpassasjen. Rød asfalt gjør passasjen tydeligere, også for de gående, slik at man unngår konflikter mellom dem og syklister. Sykkelpassasjer kan bygges på flere måter, både med og uten lyskryss. Det viktigste å gi syklister mulighet til å komme trygt gjennom krysset, og åpne veier som har vært avsperret for dem. Hei! Dette en sykkelpassasje. En sykkelpassasje, det kort sagt en veldig kort sykkelvei, som ligger mellom to andre veier. Den gjør det veldig mye lettere for syklister å komme rundt I byen, fordi den tar et avsperret kryss sånn som her, og gjør at syklene kan komme gjennom. I dette krysset så det også signalregulert, det vil si at syklene har sitt eget signal for å komme ut I krysset med Sandergata som vi ovenfor her.
Det är viktigt för planläggarna att huska på att cyklisterna kommer ut I riktig lysfase så att det inte är konflikt med andra trafikanter. Cykelplanlegging involverer ofte en upopulær prioritering av byens areal. Nå sykler vi inn I Gyllenløves gata. Her ble parkeringen fjernet I 2020 for å bygge sykkelfelt. Parkeringsfjerning gjøres I gater som regulert med veiformål, men hvor det har vært skiltet til at parkering eller ikke skiltet forbudt for parkering tidligere. Da kan man lage sykkelfelt med skiltvedtak ved å sette opp skilter og merke opp sykkelfeltene. Det imidlertid ikke alltid en populær avgjørelse. Og I Gyllenløves gate og flere andre gater har naboer protestert mot tiltaket. I Oslo kommune så praktiserer vi mer offentlighet ved slike vedtak. Og selv om det ikke krever nabovarsling etter planbygningsloven på samme måte som et byggetiltak eller en omregulering, så varsler vi at vi har til hensikt å fjerne parkering for å få innbyggernes tilbakemeldinger. I denne gaten så lot vi være å fjerne parkeringen på den strekningen vi sykler nå. Så her det fortsatt mulighet å stille opp bilen sin. Nå skal vi treffe Helle Urheim og snakke litt om omdisponering av gateareal. Hei Helle! Hei hei! Da vi krysser Øvre Fossmarkveien. Hva det vi ser her? Jo, nede der hvor Markveien går så har vi omdisponert gatearealet litt. For det jo det fellesarealet vi har I byen. Og nedover I Markveien så var det om lørdagen alt for trangt for gående som gikk I butikker, og veldig vanskelig for folk som syklet. Så der har vi det som tidligere var et sykkelfelt ved siden av fortauet, det nå blitt gitt til fotgjengene til fortau. Og så det enveisregulert med sykkelfelt mot kjøreretningen for syklene. Så den mixen med sykkel og bil går da på den måten. Hvorfor det nyttig? Altså for gående så har de nå fått dobbelt så bredt fortau. Og fete fortau aldri feil I en by. Nei, det får vi alltid bruke for. Ja, det aldri feil. For vi har da det arealet som tidligere ble brukt til parkerte biler, der det jo nå da et sykkelfelt mot kjøreretningen. Så syklene kan kjøre med bilene I en retningen og I eget sykkelfelt I andre retningen. Og det mye mer oversiktlig. For du har ikke ting som spretter frem mellom bilene og sånn. Så det blir tryggere og mer oversiktlig på disse syklene, rett og slett. Så bra. Og så vel også kjøreretningen ulik I ulike kvartaler, slik man får ikke den gjennomgangstrafikken. Ja, og det bidrar til å dempe hastigheten på bilene, og det vet vi at det veldig viktig for hvordan folk opplever tryggheten. Og så det da enda mer praktisk å sykle, og ikke fullt så praktisk å kjøre bil. Men på ingen måte umulig. Så bra. Jeg kan jo legge til at I krysset vi står I nå, så ser vi også eksempler på en kryssinnstramming. Og det ser man egentlig best med at fortauskantene går ganske langt ut I krysset. Og tidligere så var det mye slakere svinger her, bilene kunne holde høyere fart. Og så har vi strammet det inn, da det lettere for de gående å krysse veien. Og så får vi dempet hastigheten på bilene ganske betraktelig. Så her har det blitt veldig flott, men jeg tror vi skal ta turen videre nedover Markveien, teste den. God tur. Takk, takk. Ha det bra. Markveien en viktig gate for syklister, fordi den en del av en sammenhengende forbindelse mellom sentrum og Sandaker.
Det særlig viktig å ha god tilrettelegging på slike sammenhengende ruter, men det trenger ikke være samme type tilrettelegging på hele strekningen. Denne ruta har både sykkelfelt, sykling mot enveiskjøring, sykling i blandet trafikk og i sykkelgata. Her sykler jeg i kjørefeltet ned bakken, mens opp bakken det sykkelfelt mot enveiskjøringen. Da kan syklene tråkke opp i ro og mak uten utålmodige bilister bak seg. I andre deler av gaten kjøreretningen vekslende mellom kvartalene for å hindre gjennomkjøring. Retningen valgt for å passe med kjøremønstret på hele grunnløkka. På venstre side ser vi det brede fortauet. Det var tidligere delt i to, med sykkelveien nærmest kjørebanen og fortau inntil husveggen. Langs kantsteinen var det tillatt å parkere. Markveien en livlig handlegate med svært mange gående. Selv på en kald oktoberdag som dette det mange ute og går. Selv om det har blitt lettere å ikke bruke bil til daglig i Oslo, det mange borgere i sentrumsnære bydeler som eier bil. Å fjerne parkering ikke noe man gjør uten grunn, men fordi det nødvendig for å bedre trafikksikkerheten og fremkommeligheten. Gatene også viktige for gods- og varetransport, det vi kaller bylogistikk. Det ulovlig å stanse biler i sykkelfelt, men vi ser mange gjør det likevel, for eksempel for å levere varer. Når man planlegger parkeringsfjerning, det viktig å se på logistikkbehov i gaten og se om det kan settes av plass til det i parkeringslommer eller i sidegater. I Oslo går vi ut med informasjon til naboer før parkering fjernes, og i noen gater har vi snakket ekstra med butikkeiere for å høre om deres behov. Da var vi kommet til veis ende her ved Eventyrbroa. Jeg håper du har funnet litt inspirasjon i alt det vi har å by på her i Oslo. Vi har laget masse løsninger som veldig gode i by. Det viktig å huske at man må finne litt det som funker hos seg selv, og kanskje være åpen for å prøve ut litt ting og feile og prøve på nytt. Tusen takk for turen. Da skal jeg videre en tur langs Akerselva. Hørte det veldig fint der også. Ha det bra!